skal vi til Knarvik i Nordhordland, som et av de stedene det sendes fra i Sport i dag-sendingen på søndag. Og det programmet som vi viser nå et streiftog i Nordhordlandsbygdene med nettopp Knarvik som utgangspunkt. Knarvik-leikene, der Henry Rono har sett verdensrekord og der andre stjerner i internasjonal friidrett møtes, på en arena mellom bergknauser der ingen ville ha drømt om slikt for bare noen få år siden. Hva slags stad Knarvik? Ja, hvor det egentlig? For de fleste på gjennomreise det et fergestø, for andre kanskje en stad litt sør for Mongstad der oljeraffineriet er. Kanskje vi nå, like før Knarvik-leikene 1983, skulle gjøre oss litt mer kjende med dette distriktet enn vi blir om vi bare haster av gårde på gjennomreiset. Nordhordland har en skiftende natur, fra de ville fjellområdene i Masfjorden i nordøst, til de låge øyene og holmene i Feie, lengst ute mot havet i nordvest. Hovedvegene nord-sør på Vestlandet går gjennom dette distriktet, og fergesambandet Steinestø-Knarvik det mest trafikerte i landet når det gjelder biler. En del av den lokale persontrafikken går med snøggbåter av Vestamaran-typen, fra Frekkhaug i Mæland til Bergen sentrum tek det 25 minutter med snøggbåten. Men den store trafikkmengden det altså fergene som tek, og med ferger som rommer opp til 140 biler, går det fort unna. Brua over Alberstrømmen knytter Radøy til fastlandet. Det den største av øyene i Nordhordland. Før vi vender tilbake til Knarvik, et utsyn nordover Fensfjorden, der grensa går mellom Nordhordland og Sogn. På sørsida av fjorden ligger Mongstad med Raffinors anlegg, det største industrianlegget i distriktet, og den staden som vel mest kjent. Men dette distriktet har mer enn bare Mongstad og natur og trafikk, det har til dømes musikk. Manger musikklag og Eikanger Bjørsvik musikklag mellom de fremste i landet. De har gjort det skarpt i tevlinger både her til lands og utenlands. Med ferje fra nordspissen av Bergenshalvøya tekte til Knarvik, en stad som ble utpeket til vekstsenter midt i 60-årene, og som senere har vokst utrolig fort. Før den tid var det ikke annet enn et naust og ei hytte i Knarvik, eller sperre utmark og bergknauser. På 15 år ble det et tettbygd område med halvannet tusen mennesker, 500 husvære, 700 arbeidsplasser, og det et viktig trafikknutepunkt og skolestad. I selve Knarvik senter det samlet inn på et halvt hundre butikker og institusjoner av ulike slag, og i senteret har omkring 250 mennesker arbeidet sitt. Hvordan kunne alt dette komme på 15 år? Vi spør tidligere lensmann Olav Jordal, som i mange år stod sentralt i tiltaksarbeidet i området. Det skjedde jo en radikal forandring i hele området i 71, 72 og 70 og videre opp igjennom. Og
det var väl med och gav impuls också till detta som kommer när. Det är väl inte tvivl om. Och vi har ju då sett drivbaneutveckling i detta område. Men också i de andra områden i Nordhordland är det ju svåra förändringar i löpet av dessa år. Men kan man egentligen så sätta igång detta? Som sätter igång var snunan ifrån pessimism till optimism. Och vi som jobbar ju med tilltak i den tid kan väl inte komma förbi att Mångstad var en av drivkrafterna till det hela. Det tror jag att fler och fler klarar och samtidigt idag. Och det glädjliga är ju att optimismen har hållit väl lika kört i dåligare tider. Vi hade ju en del industri som var utsatt och som har fått betydliga vanskar i teko, sardin, möbel. Detta var ju ting som var bebudda, men man trodde ju inte så väldigt mycket på det, men nu har det ju varit en realitet. Likaväl har distrikten rent omställt sig och ser, tror jag, lyst på framtiden. Där är bygging och utveckling så att säga överallt. Ordförare Jostein Like, vad är det nu som bör ske vidare här i området? Ja, i Lindås kommun så är vi för tiden upptatt av att vi får flera arbetsplatser. Det är det som skortar på. Men Narvik, det är ju möjligt att bygga ut ändå vidare. Det ligger centralt till i Lindås och det ligger centralt till i hela Nordhordland. Det är ett kommunikationsknutpunkt. Och vi, utifrån det så bonar vi på flera arbetsplatser inom service och inom tjänsteutövande näring generellt och också flera industriarbetsplatser. Och vi ser fram till då en utveckling på Mångstad självklart. Nu har det ett svårt effektivt färjesamband här med Bergens halvöja, men det är väl egentligen bro det väntar på? Det är det. Det är Knarvik Steinestø, det är mest trafikerade färjesamband i landet och det i sig själv det innebär att det måste göras något och vi ser fram till en bro över Salhusfjorden. Och går allt efter plan så har vi möjlighet för att den kan stå färdig i kring 1990. Och det vill ju lätta på för hela Nordhordland som är i en egentlig vanskelig situation och för den vidare industriresningen på Mångstad så är det absolut nödvändigt. Som Jordal nämnde har bygdene här haft mycket möbelindustri som har haft harre tider. En av de som har grejt sig vid att lägga om och gå nya vägar är Georg Eknes. Han startade med något så traditionellt som träskäring, men har lagt om produktionen flera gånger, drivit utprövning och experimentering med nya produkt och nya materialer. I fabriken som ligger i Eikangervåg ett stycke öst för Narvik är det mellan 50 och 60 personer i arbete. En av specialiteterna deras är möbler till oljeindustrin. Men kan det vara särskilt efterspurna efter slikt? Ja, alltså de tränger ju möbler där så alla andra platser, men det var ju naturligt för oss att tänka då i första gången på möbler. Men vi visste ju också det att för att sälja dessa möbler till den industrin, för det första brandsäkerhet, det är ju enormt viktigt. Detta med vakter, det har väldigt mycket att säga. Det ska vara lätt och nödvändigt. Och för att inte glömma en annan ting, renhåll. Det också är väldigt viktigt. Detta vill vi då säga att du måste finna nya material att laga möbler av? Ja, vi har ju ett ypperligt material i Norge så jag vill bara säga det att jag syns det är väldigt försumt, det materialet, det är aluminium. Aha. Och jag har ju känt aluminium, men blev ju ända bättre känt med när vi började utveckla möblerna och alla de egenskaper och allt som detta material hade. Så vi fann ut att här satsar vi fullt ut på aluminium. Hur många plattformar har du nu levererat möbler till? Ja, många plattformar. Det har ju blivit noe. Det är ju inte så länge sedan vi startat upp och kommer man med en original ting så tar det alltid längre tid för att köparen ska bli känt med detta här. Men när vi spurt om dessa plattformarna så hade vi ju för exempel den Dips i Bergen, där hade vi en total inredning utav alla manskapslugarna där. Och det här var ju en liten rigg, där skulle vara 100 man. Men efter det vi har fått upplyst ifrån BMW, det är Laksevåg Verft,
så letter de denne riggen med 10-15 tonn i forhold til andre møller. Viggo Bjørge, hva er det egentlig som gjør at dere kunne drive det så langt i dette laget? Ja, det vil jeg si at den har satt seg administrativt og musikalsk, spesielt det siste. Og at vi i den siste 67-årsperioden, da har vi den perioden vi har satset mest, vi har hele tiden hatt toppkvalifiserte dirigenter. Og på det viset har vi greid å bygge opp et aktivt korpsmiljø her i Nordhordland. Og da miljøet har igjen fått publikum og næringsliv til å sette stor pris på det vi baler med. Cecilie Skurto, du er den yngste som er med i laget. Hva har du hatt å si for deg å være med på dette? Først og fremst har jo det høye musikalske nivået og den flinke dirigenten gjort at jeg har utviklet meg som musiker. Og det gode miljøet har gjort at jeg har trives. Jeg kommer til å satse på musikken senere. Så sterkt oppkløyvt som Nordhordland er av lange fjordarmer og trange sund, spiller båten og sjøfersla fremleis en stor rolle, både når det gjelder fraktefart og persontransport. En stor flåte av frakteskuter hører hjemme i distriktet, særlig mange i Austrheim. De gamle fjordabåtene, som var et så karakteristisk innslag i disse bygdene, er borte. Nå er det snøggbåtene som er det vanlige i den sjøgående passasjertrafikken. Det har vært mye vegbygging i senere år, og bruer over sund og fjorder har skapt nye og lettere samband. I Mastrevik på Fosenøya, en av de øyene i Austrheim kommune som har fått brusamband med fastlandet, ligger Mastrevik slipp og mekanisk verksted. Med sine 60 tilsette er dette en av de større verksemdene i disse bygdene. Nettopp vi var innom verkstaden hadde de en båt inne som de har sett ny hovedmotor i. Et annet fartøy som frakter stein og grus skulle ha montert inn en stor gravemaskin som skal nyttes til lossing. Og slepebåten Bukken, som hører hjemme ved oljeraffineriet på Mongstad, ikke langt herifra, var inne til klassing. Vi møtte daglig leder av verkstaden, Egil Otto Lone. Denne byggehallen her, den ser også ny og fin ut. Den har vi ikke hatt så lenge. Nei, den flyttet vi inn i våren, sommeren i 1980. Så det er et kommunalt industriutleiebygg, så vi har en del ut av, og en del i andre enden er da brukt til skoleformål. Det som vi ser her, det ser jo ut til å være skreddersydd for dere bruk. Ja, for vårt bruk er det skreddersydd, kan ikke si noe annet. Men det er vel en kombinasjon da, det er skreddersydd som skolebruk også. Hva er det ellers som er det viktigste grunnlaget for driften her? Det viktigste, det er skipsreparasjoner, ombygging av båter, og ellers da en del industriproduksjon. Hva slags båter er det det har mest å gjøre med? Nei, det er forskjellig. Det er fiskebåter, fraktebåter, og så her står nå en taubåt.
Der er alle sorter båter, for å si det sånn. I dette distriktet her så er det vel en nok så stor flåte av fraktefartøy? Ja da, der er en hel del med båter her. Man har noe minket i antall nå i de senere årene, men der er mange igjen. De er helst vokse. Nå er det ikke så veldig langt ifra Mongstad og Raffinor. Har det mye med det å gjøre? Ja da, vi har en hel del med Raffinor å gjøre. Vi har blant annet vedlikeholdsavtale der borte, så vi har faste folk som går der nesten hele året. Og utenom så er vi med og hjelper til i store stopper og sånne ting. I den øvre delen av det bygningskomplekset verkstadhallen er i, held Austrheim videregående skole til med sin landbruksmekaniker Line. Slik yrkesutdanning er det bare to steder i Hordaland, og på skolen her er det elever fra mange kanter av Vestlandet. Elevene tek fagprøve her, og utdanninga kvalifiserer ikke bare til å ta seg av landbruksmaskiner. Mange får seg såleis arbeid i kraftutbygging og på veganlegg. Den praktiske undervisninga er realistisk. Maskinene de har inne til reparasjon og overhaling er ikke bare til øvingsbruk. De kommer fra bønder rundt om i bygdene. Hva er det du driver med her nå? Ja, nå tar vi av bunnfaren fra en førgesmotor som står på en Volvo og står bak oss. Hva er det du skal gjøre med dette videre nå? Ja, vi skal jo sjekke veien, og vi tenkte ta den ut for at vi må slipe. Den er slitt. Er det trivelig arbeid dette? Ja, jeg liker det. Og du? Ja, fine greier det her. Så lenge det er fint vær og slik. Nei, jeg får være inne. Man er jo alltid hjemme ute også, når det kommer ut i arbeidslivet. Ja, får du jobb etter skolen da? Ja, det kan være litt problemer, men de som har gått her i fjor og året før har fått arbeid, så får det oppe vært i råd for oss også. Mange steder i dette fjordlandskapet er sunder så smale at en ukjent, rett som det er, støkk til når det brått dukker opp et fartøy, en stad der en knapt har lagt merke til at det er sjø mellom knausene. Men her går snøggbåtene sine faste ruter. I dette tilfellet et par av dem på vei i den vanlige ettermiddagsruta fra Bergen til Sogn og Fjordane. Om formiddagen går turen sørover. Og det er den vegen vi skal nå, fra Austrheim til Seim, ei fredelig jordbruksbygd ved en fjordbåten, en stad som er knytt til minne om den nordhordlendingen som har stått høyest i rang. Vi skal godt og vel 1000 år tilbake i tida. Erling Spurkeland, Håkon den Gode, han vet vi fikk barnesåret på Fitjar, og han dødde på Håkonsfjellet der han var født. Men hvordan var det da egentlig til at han ble gravlagd her i Seim? Ja, det må, tror jeg, grunnen må være det at han vokste opp sine første barnår her på Seim, og mor hans bodde på Seim, og ble gravlagd inne på vattnet, den garden, lenger inne her. Så han kjenner seg særlig knytt til bygda Seim. Og det er ikke noe tvil om at det er her han ligger? Ja, helt sikre prov har han ikke funnet på at han ligger her. Men at han ligger gravlagd i Seim, det forteller alle de tre gamle sågebøkene som en vet om. Fagerskinna, Snorre og Ågrip. Ja, du kan vel gjerne omsette dette her gammel norsk til litt nyere norsk? Ja. Det er nok ikke så stor skillnad på det der. Der står at han ble hauglagd på Seim i Nordhordland. Og både vennene og uvennene sørgde over han. Og det ble ikke bare mer gods inn i haugen med han, enn sverdet hans kvernbitt og bunaden hans. Og det er da i grunnen det samme som da ble stadfest her i ja. Norge og Fagersvinne. Ja, har en funnet noe i denne haugen? Ja, da Egil Bakka var med å grove ut haugen her i slutten av 50-årene, så fant de at det hadde stått en båre her. Men det er ikke noe pro på at det var Håkon den Gode som hadde leget på den båren.
Og det vidgjetne svære kvernbit, det var det ikke? Nei, men fremme gjennom tiderne så har det vært mye gravrøving i disse gamle haugene, og det kan ha vært her også. Når vi nå står på toppen av gravhaugen her og ser utover bygda, ser vi da det som var Kongsgard? Ja, hele den indre delen av bygda her, også noen gader som ligger bakover åsen der, og alt til høyre for fjorden her, det hører til Kongsgarden. Men det som ligger til venstre lenger ute der, Oksneset, det hører ikke til Kongsgarden. Men der ute er en interessant ting. Og det er at der ligger verdens nordligaste viltvekstende bøkeskog. Og i den havnen der ute, der ligger også nøsttomtene til det gamle skipreie Alenfjett. Vet du noe om hvor det har seg at han har fått denne bøkeskogen her? Ja, det går noe ømse teorier. Det kan være at vikingene, de var kanskje til Danmark og kanskje bort i Larvik, der ser bøkeskog. Og at de har brukt bøkegreiene til å ligge på, og at de har da fulgt med bøkeneter hjemme. Når de har renska over båten, så har skogen begynt å gro der ute. Etter våre dagers mål, så må jo denne kongsgarden ha vært en svært stor gard. Ja, men kongen hadde mange menn i sitt tjeneste, så det trengs at garden var stor. Det ligger lunt det her ved enden av denne fjordarmen, men har vel også hatt noe å si at han lå litt i skjul for de som for et skipsleie utenfor her? Ja, skipsleien gikk da vest om disse fjellåsene her, slik at de så ikke inn til Seim når de siglet leie. Dette anlegget som er her nå ved gravhaugen og rundt han, hvor tid kom det i stand? Det var innvikt i 1961, da var kong Olav den femte her og innvigde denne staden her. Det minnesmerket som står her borte, det er Håkon den gode selvsagt viser. Ja, det er laget av Ståle Kyllingstad, og det er trolig, jeg har tenkt det i alle fall, at det må være ifra da Håkon den gode snakket med bøndene opp i Trøndelag. Asbjørn fra Medalhus, han ville innføre kristendommen der, men det gikk ikke, han var før sin tid. Thank you.